Hola amigos, ja, elendigheten i Mérida og store deler av Spania for øvrig bare fortsetter. I går ble påskeprosesjonen avlyst, som mange har sett på den videoen jeg har lagt ut. Videoen ble nå i og for seg bra den da, med det bandet som holdt en konsert spesielt for at jeg filmet den sånn at den kom på YouTube. Ikke så verst i og for seg det, men dette været her, det er ikke noe særlig, altså. Det er jo rett og slett, ja. Blir det sånn i kveld, så blir det avlysninger i kveld også. På torsdager og fredager, da er prosesjonene så viktige at da gjennomfører de innpakt i plastikk. Men så spørs det om kameraet vårt tåler det da. Jeg skal gjøre et forsøk på å få med det jeg kan. Jeg skal love det. Nei, dette er bare tragisk. Vi snakker siden.